Ja, kjære landsmøte. Kjære landsmøte. Vi har bak oss noen unike veker i KrF. Ja, noen unike veker i norsk politikk. Vi har kjent på begeistring for KrFs politikk. Og hvem hadde trodd at et samlet Medie-Norge valgte konseptet KrF minutt for minutt i oktober 2018? Men dette har også vært krevende. Ja, jeg vet at det har kostet for dere. Gode relasjoner er blitt satt på prøve. Avstandene har opplevd store. Det som nå føles sårt, må forleges. Uansett, vi skal gå videre sammen. Og jeg er stolt over dere. Dere har stått i en storm, og i dag vil jeg få si tusen, tusen takk. Og jeg har lyst til å si til mine to nærmeste, Olaug og Kjell Ingolf. Vi har vært uenige om retningsvalg, men jeg har ikke et vondt ord å si om dere, hverken som menneske eller politikere og partikollega. Tusen takk. Vi er samlet til et landsmøte som virkelig fortjener sitt navn. Et ekstraordinært landsmøte. Ekstraordinært fordi vi skal stille oss tre grunnleggende spørsmål, og vi må gi svar. For det første, hvordan skal KrF, partiet vi er så glad i, vokse? Det handler om KrFs fremtid. Vi trenger slagkraft som parti. Ikke for oss selv, men for det vi kjemper for. For det andre, hvordan skal vi få størst gjennomslag for våre saker? Det handler om KrFs politikk. Vi kjemper for noe som er større enn oss selv. Og for det tredje, hvilke parti kan bidra til det? Et samfunnssyn og et verdifellesskap der vi har mye felles. Det handler om KrFs verdier, om hvordan vi kan skape et varmere samfunn. Mitt råd 28. september var at vi bør undersøke muligheten for et regjeringssamarbeid med Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Jeg kom til den konklusjonen etter en prosess med både tvil og tro. Gode KrF-ere, skal vi vinne nye seire for det vi tror på, så trenger vi slagkraft. I fjor var vi bare 5000 stemmer over sperregrensa. Vi er representert i 7 fylker, fra Telemark til Møre og Romsdal. Uten KrF-stemmene for de 12 andre fylkene hadde vi bare 3 representanter på Stortinget. 5 av våre er inne på utjevning. Satser vi bare på å holde stillingen i en del av landet, da taper vi. Derfor er hele landet viktig for KrF. Derfor må vi vokse, og derfor trenger vi hele laget. Men, kjære venner, da må noe skje. Og noe har skjedd de siste vekene. Vi har opplevd en usedvanlig begeistring og entusiasme for vårt parti og vår politikk. Vi har fått over 2600 nye medlemmer siste måned. Nye medlemmer som oppløfter forteller om et parti som løfter de viktige sakene og det som virkelig betyr noe i ens liv, og som vil stake ut en ny kurs for landet. Onsdag var jeg på besøk hos min egen lokallagsleder i Nordre Aker KrF i Oslo. Der har vi økt medlemstallet med 52% på en måned. Og lokallagslederen har ringt samtlige for å høre hvorfor de har meldt seg inn. Og svaret er entydig. De har likt de nye signalene. Kjære venner, jeg tror vi har et stort potensial til å bli et bredt, verdiforankret folkeparti igjen. Etter at velgerne forsto
at det var en mulighet for KrF å velge sentrum og det moderate venstre, gikk KrF fram på nesten alle målinger. Og alle målinger har vist at et flertall av KrFs egne velgere ønsker et regjeringssamarbeid med Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Siden 2001 har vi samarbeidet med Høyre. Det har vært 17 år der vår oppslutning har falt jevnt og trutt. Og jo tettere samarbeidet har vært med ytre Høyre, jo nærmere har vi kommet sperregrensa. Onsdag morgen så skrudde jeg på radioen. Jeg synes det var noe kjent med den stemmen jeg hørte. Jeg bømla stemma, men jeg synes også analysen var god. Vi kan ikke bare ha sånne 80-åringer som oss i KrF. KrF trenger fornyelse, hørte jeg fra radioen. Og som leder av familiepartiet KrF vil jeg alltid oppfordre til å lytte til foreldrene sine, eller skal jeg si mine denne gangen. Vi som er dagens KrF-ere, vi må ta ansvar for morgendagens KrF. Derfor er beslutningen viktig. Det kan bety en forskjell. De som kjenner meg vet at jeg ikke liker å skuffe noen. Men nå, kjære landsmøte, å utsette valget er å gjøre det mest behagelige for partiet på kort sikt. Men det anbefaler jeg virkelig ikke. For det er det minst bærekraftige for partiet på lang sikt. Er det noen her som tror det blir enklere å velge hvem vi vil i regjering med om ett år, om to år eller rett før stortingsvalget? Kjære landsmøte, vi vet at vi trenger flere velgere for å sikre et slagkraftig KrF. Et KrF for fremtiden. Ikke bare for å bli større, men rett og slett for partiets fremtid. Da må vi bli et parti som både oppleves bredere og er enda mer relevant, med tydelig eierskap til politiske saker. Hvor ofte har vi ikke hørt velgere som sier «Jeg fikk KrF på valgautomaten, men stemte noe annet?» Det må det bli slutt på. Vi må gjøre et valg for å overleve. Jeg mener det i sentrum-venstre-samarbeid at vårt potensial er størst. Da kan vi ikke fortsette som før og gå enda et skritt til høyre. Nei, vi må være verdiforankret folkeparti. Et parti for hele landet. Et parti for by og land. Et parti for de som trenger det mest. Når jeg snakker om KrFs fremtid, er det ikke oss selv jeg tenker på. Blir vi mer slagkraftige, kan vi få større gjennomslag. Det handler om å være et redskap for de som sitter nederst ved bordet. Et redskap for de som står uten sterke stemme og talspersoner. For de som ikke blir sett og hørt i vårt samfunn. La meg gå rett til den saken som har vært viktige på mange fylkesårsmøter. Kampen for det ufødte liv. Dette er en sak som er viktig for KrF, for hele partiet, alle i denne sal. Her er vi unike, og uansett hva vi mener om regjeringsspørsmålet, blir vi forenet i kampen for menneskeverdet. Det er ikke aktuelt for meg å ta KrF inn i en regjering som ikke forplikter seg til å arbeide for en kraftig reduksjon i aborttallene. Og da må vi samarbeide med Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Hvordan kan jeg si det? I 2014 fremmer vi et forslag i Stortinget om en konkret handlingsplan for å forebygge uønsket svangerskap og få ned aborttallene. Ikke litt, men mye. Med en tredjedel på 10 år. Det var virkelig et forslag om en storsatsing. På opplysning, på prevensjon, støtte til unge familier, trygghet for barnefamiliene. Men forslaget falt.
Arbeiderpartiet og Senterpartiet gikk sammen med oss og støttet oss. Høyre, Venstre og FRP stemte imot. Og den holdningen har de fortsatt. De mente ikke et ansvar for fellesskapet å sette sånne mål. Det er en privatsak. Her er jeg helt uenig. Her er KrF helt uenig. Dette er en samfunnsoppgave. Vi vil ha en strategi for å redusere aborttallene med en tredjedel på 10 år. Gode venner, det vil si i overkant av 4000 færre aborter i 2028 enn i dag. Det betyr noe, og det kan du si ja til i dag. Et KrF for vår tid vil aldri glemme kampen mot sorteringssamfunnet. Og for menneskeverdet fra livets begynnelse til livets slutt. Men et bredt, verdiforankret folkeparti må også ha ambisjoner om mer. Det handler om hva for samfunn vi vil ha. Det har med samfunnssyn å gjøre. Hva er så med andre viktige saker for oss? Vi vil styrke ideell sektor, legge til rette for dugnadsånd, nestekjærlighet, samfunn nedenfra. Her er kommersialisering, markedskrefter og ensidig tro på konkurranse vår hovedmotstander. Vi vil nå klimamålene. Regjeringens budsjettforslag slår fast. Vi er ikke i nærheten av å nå målene for 2020, 2030 eller 2050. Her har vi en hovedmotstander, FRP, som ikke engang tror på menneskeskapte klimaendringer. Vi vil øke bistanden til verdens fattige. Norge må ikke bli en nasjon som har nok med seg selv. Her var det Senterpartiet, Arbeiderpartiet, SV og Venstre som sikret vedtak i Stortinget i 2016 om at bistanden skal være 1%. Vi vil øke barnetrygden for å få barnefattigdommen ned og fødselstallene opp. Her er SV vår nærmeste allierte. Vi vil ha en skole med flere lærere, færre tester og mindre press. Her er avstanden til høyreskolen størst, og det partiet som står oss nærmest er Senterpartiet. Vi vil ha landbruk i hele landet, storbruk og småbruk, og levende lokalsamfunn. Her er liberaliseringsiveren hos FRP og Høyre, ja til og med Venstre, vår motpol. Vi vil ha levende kirke og trossamfunn i hele landet. Uten en høyere himmel over livet blir vi fattigere. Igjen må vi si, FRP er lengst fra oss. Det vil kutte all offentlig støtte til våre kirkesamfunn i Norge. Vi kjemper for en solidarisk alkoholpolitikk. Her fikk vi gjennomslag i samarbeidsavtalen for at alkoholpolitikken skulle ligge fast. Men resultatet ble liberalisering og øker tekstfri kvote. Vi vil ha søndagen som en annerledes dag for kirka, familien og frivilligheten. Her vil alle regjeringspartiene ha full shopping. Vi i KrF har i fellesskap vedtatt 15 konkrete saker i vårt politiske prosjekt «Sammen for et varmere samfunn». Her har både Aftenposten og NRK konkludert. Her får vi mest igjen hos Senterpartiet og Arbeiderpartiet, og mindre hos Venstre, Høyre og FRP. Men kjære landsmøte, jeg innrømmer gjerne. Det er saker hvor vi står nærmere partiene til Høyre. Kontantstøtten er et eksempel på det. Men den overlevde på grunn av Senterpartiet 8 rød-grønne år. Næringspolitikken er et annet eksempel. Her tenker vi mer som Erna enn som LO. Spørsmålet vi må stille i dag. Hvilke parti er mest enige med i våre saker? Lista jeg gav dere viser at avstanden er størst til FRP, og at vi er nærmest Senterpartiet. Og det er bare å ta sakene. For vi er nærmere Arbeiderpartiet og Senterpartiet
i distriktspolitikken, i klimapolitikken, i bistandspolitikken, i alkoholpolitikken, i sosialpolitikken, i synet på søndagsåpne butikker, i synet på ideell sektor og kommersialisering av velferden, og ja, i skattepolitikken. Og det siste er viktigere enn mye annet. Høyre og FRP har gitt over 20 milliarder kroner i skattelette. Det er øverst på deres prioriteringsliste. Det er det ikke for oss. Når så mye går til skattekutt, så sier det seg selv at det blir mindre igjen til det som er viktigst, som øker barnetrygd. Kjære landsmøte, jeg kan love dere at det vil komme tøffe kamper i regjering. Da blir verdiene våre testet. Det er slike tider vi ser hva som egentlig er det viktigste. Hva det partiene egentlig prioriterer. Og da får vi vite om løftene på papiret faktisk holder mål. Det har jeg selv erfart i regjering. Kjære landsmøte, så til det siste spørsmålet. Hvem i politikken deler mange av våre verdier og har et samfunnssyn som ligner på vårt? Noen er redd for at en regjering mellom sentrum og det moderate venstre ikke vil ha et tydelig KrF-avtrykk. Noen frykter at en sånn regjering vil bety at kristne verdier og vår kristne kulturarv blir gjemt bort. At K-en tas ut av religionsfaget. At den kristne formålsparagrafen i skole og barnehage blir mer og mer fri for innhold. Et mer og mer livssynsnøytralt samfunn. Men tror noen det vil skje med KrF i regjering? Nei, ingen her i denne sal tror det. Ingen her i dag vil ønske å være med i en sånn regjering. Og jeg vil aldri gå med på det. Men kampen for kristne verdier, våre gode verdier, det dreier seg også om mer. Som biskop Per Arne Dahl sa da han meldte seg inn i KrF nylig. Det er lealøse tider, både nasjonalt og internasjonalt. Internasjonalt er det mest lealøse USAs president, som i politikk og retorikk nå forandrer USA og verden dag for dag. Sår splid og splittelse og gir næring til mistenksomhet og hat. Kjære landsmøte, noe og lealøst i vårt eget land. Og her ser vi at de kreftene som splitter har vokst seg sterkere og fått mer makt. Så sier noen, det er bare ord, det er bare retorikk, det er bare sosiale medier. Men vi vet bedre. Vi vet at ord skaper handling. Vi vet at ord gjør noe med oss, med de som blir satt i bås. Vi vet at ord endrer oss, og at de endrer Norge. Og da spør jeg dere, skal vi være blant de som lukker øynene? Skal vi være blant de som tier når vi ser i andre land hvor farlig populismen kan være? Når vi ser hvor kort det kan være fra hatefulle ytringer til hat og farlige handlinger? Jeg vet at mange av dere ikke har samvittighet til å tie. Jeg vet at mange av dere deler et håp om en regjering og regjeringsparti som bruker ord som ikke splitter, men forener. Som ikke ekskluderer, men inkluderer. Som ikke bygger murer, men bygger bruer. Ja, det er... Ja, det er lealøse tider. Da trenger vi rotfeste. I våre gode kristne verdier. Da trenger vi et rausere vi.
Vi trenger et kristendemokratisk verdiparti. Og det er dette vi skal kjempe for. Det er dette det handler om. Og det skal vi få til. Kjære landsmøte, la meg til slutt si noen ord om min stilling, min posisjon. Jeg har vært opptatt av at en så grunnleggende debatt for partiet skulle handle om partiet, sakene og verdiene. Ikke om meg som person. Derfor har jeg inntil nå ikke svart offentlig på spørsmål om jeg fortsetter som partileder dersom mitt syn lider nederlag i dag. Nå er delegatene valgt. Årsmøtene holdt. Partidemokratiet har gjort jobben sin. Det har blitt en debatt om sak og ikke person. Det er jeg glad for. Vi er samlet her i dag for å gjøre et retningsvalg, ikke et ledervalg. Men mange av dere har krevd en klargjøring fra meg om lederspørsmålet. Noen har sådd tvil om hva jeg gjør hvis mitt råd om retningsvalg ikke vinner fram. Jeg har derfor kommet til at det mest ryddige er å gjøre dette klart for dere alle. Og fordi jeg kjenner ansvar for å rydde bort all tvil etter utallige spekulasjoner i media. Sentralstyret og stortingsrepresentantene er godt kjent med hva jeg tenker. Da er det også naturlig at alle er kjent med det jeg nå vil meddele. 28. september fortalte jeg hva for kurs jeg ønsker for partiet. Hva for retning jeg mener rett for KrF og for landet. Kjære landsmøte, det er ikke rett for partiet at jeg leder videre dersom landsmøtet velger en annen kurs enn den jeg så tydelig anbefaler. Som jeg sa i landsstyretalen, jeg blir med på laget uansett videre. Men det vil ikke være til det beste for partiet at jeg fortsetter som kaptein på laget hvis partiet går inn i regjering med FRP. Da må vi ha en kaptein som med troverdighet kan lede partiet i havn i en slik regjering og si «Dette tror jeg er riktig for KrF og for Norge». I en sånn situasjon er det beste for vårt lag, for KrF-laget, at en annen overtar kapteinsbindet. Vi er samlet her i dag for å gjøre et retningsvalg. Mange av dere er valgt ut fra hva fylkesårsmøtene ønsker. Jeg forstår at dere kjenner dere forpliktet på det, og det respekterer jeg selvfølgelig. På samme måte håper jeg at dere respekterer det jeg nå sier, og at jeg mener det naturlig at alle i denne sal er kjent med mine vurderinger. Gode venner, dette er ingen avskjedstale. Dette landsmøtet er ekstraordinært. For jeg håper flertallet vil følge mitt råd. Og jeg tror, hvis dere følger meg, så velger dere det beste for partiet. Det beste for landet. Den beste muligheten for størst mulig gjennomslag. Det handler om en ny retning for landet. Men kjære alle sammen, uansett så er vi i denne sal alle sammen enige om det viktigste. Vi vil uansett stå sammen i kampen for et varmere samfunn. Tusen takk.